Alright, så hei så mye, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag, folkens, er jeg tilbake med en ny video på min kanal. Og i ungen her, så er jeg tilbake med en helt ny game mode. Jeg bladde om litt i kommentarfeltet, og skjedde på litt om hva dere ønsker at jeg skal spille på min kanal. Så det er veldig kult om du også kunne kommentere litt annet i kommentarfeltet, litt underveis på videoene mine om hva dere har lyst til å se. På grunn av at jeg fant en kommentar her fra en bruker om jeg kunne spille noe som heter Crazy Walls på Hypixel. Og ja, det er fullt mulig å ha lyst til å prøve ut. Ok, skal vi se her nå. Hvor finner vi Crazy Walls? Skal vi se her nå. Her er The Walls, her er Mega Walls, Sky Wars, Bull Battle, det er Crazy Walls. Crazy Walls, det er nytt. Ok. Skal vi se her nå, det her tror jeg kommer bli veldig spennende. Det her er faktisk første gang jeg spiller nå. Dere kan se til høyre her på scoreboarden. Så jeg faktisk har aldri spilt det. Ok, vi skal se Giant Zombie, info. Vi skal se på info først før vi starter gamet. Crisp also have pixel, blah blah blah. In all games, you scatter resources and trade them for items. Ok, så jeg må samle. Jeg må samle ting, og så må jeg bytte dem til ting da. Jeg må samle sånn diamanter og jern og hele pakka der, og så må jeg samle dem, og så må jeg bytte dem til et eller annet. Ja, skal vi se. Spill normalmodus for en mindre kaotisk opplevelse, eller spill. Jeg skal spille Lucky Mode, det er litt spennende ut. Defeat players who win the game to earn golden skulls, feed them to the giant to kill. What? Ok, skjønner da. Drep spillere, eller vin spillet for å få sjeldne gull. Hva heter det? Skull. Ja, noensett. Eller så kan du mate dem til giant zombie to get kits and perk. Ok. Ok, sånn ja. Aha, ok. Yes, da tror jeg jeg skal starte også. Skal skjøre nå. Jeg skal prøve. Solo skal ikke prøve, jeg skal prøve teams. Jeg skal prøve lucky mode, siden det er den mest kaotisk skjøren. Ok, skal skjøre nå. Vi er to på lag her nå. Den er ikke full. Hva skal skjøre? Kit selector, return to lobby, settingsmenu, live combat log. Ok. Yes, kit selector, så ha. Ok, vi har en. Ok. Yes, da starter vi. Skal skjøre nå. Her får vi en del ting. Skal bare ta med det, kan vi ta. Men jeg skal i alle fall samle inn de ressurser, så jeg tenker at vi skal ta alle dem som er fin. Jeg vet ikke om hva. Vi får se litt sånn, jeg har aldri spilt det før, så det kan bli litt spennende. Jeg skal bare ta alt det jeg får tak i. Basically. Veldig mye raiders sånn her også. Kanskje jeg ikke kan få stor bruk for det. Men vi får se. Det står vel kanskje en timer her også. Åja, green walls, red walls. Ok, greit det. Så det er, ja. Så noen kan sikkert stå på starten her, så var det en del forskjellige farger på veggene. Det lå i alle fall jeg merket det. Jeg skal gå opp der etterpå. Og det er på grunn av at det enkelte vegger som datt ned før de andre andre. Men jeg er veldig spent. Skal vi se her nå. Det er vel den her redstone som er mest av. Det ser jeg. Så jeg vil ha det her også. Men den kunne jeg ta lall. Skal vi se her nå. Men jeg vet ikke om det her er det som er best å ta da. Jeg håper virkelig da. Kanskje emerald er bra å ta. Altså som er ragd. Men jeg er litt usikker. Jeg tror nok jeg skal bare ta det jeg får, basically. Men jeg tror nok, skal vi se. You found lucky block while mining. Ok. Jo. Mine lucky block place on an optimum. Ok. Ja, men det her var jo så stille da. Det her var ganske kult. Kanskje, hvis dere liker det her, så gjerne ta oss og lepp meg en kommentar. Ta gjerne oss og like videoen nå. For da gjør det litt enklere for meg å se hva dere liker og vil ha med på kanalen. For her kan det være ganske spennende å ha som rekord, vet du. Det her kan være ganske spennende. Det tror jeg å ha fullt mulig tro på. Ok, så må åpne seg selv da. Ok. Emerald. Det er hodet. Ok. Ja, men det er jo tøft da. Det er jo tøft. Så her er det røde vegger, her er det grønne vegger, og her er det grønne vegger. Så de grønne veggene er datt ned om cirka 2,5 minutter, og de røde veggene om 4,5 minutter. Skal vi se da, hva er det jeg kan få fra deg? Ok, det er en ting som koster her da, 9 minutter, 10 minutter, ok. 8 redstone, 10 gull, ok, vet du? Jeg tenker at chestplate, det er en første pri. Chestplate, det er en første prioritet, som jeg ikke kan unngå å prioritere.
Ok, så det er sånn det fungerer altså. Den er grei, så det er sånn det fungerer det her, det gamet der. Så da er det egentlig bare å starte og mine, basically. Jeg vet ikke om det er så veldig mye mer å finne under her, vi får se her nå. Seriøst? Men det nei, det skjedde jo som det er noe mer under her da. Jeg trodde at det skulle være mer under her, men det var tydeligvis ikke det. Vet du, er det noe mer da? Jeg kan få tak i. Altså, jeg tenker at, altså, herregud, vi må få tak i oss. I alle fall en chest split, det er veldig viktig, i hvert fall for min del. Det er veldig viktig. Men, skal vi se, er det her? Ja, det går dit. Jeg går ikke lenger inn. Nei, det var bare det her og sånn, men nå, dette er om 1 minutt, nå må vi bare skynde oss og kjøpe et eller annet. Han har fått tak i seg, oh, her kiste. Han har fått tak i seg noen gear, den greien. Men, skal vi se, om, skal vi se, har vi gått inn med oss, yes. Skal vi se nå. Do you have 2 gold? Hurry. Ok, skal vi se. Har han 2 gull, eller har han ikke 2 gull? Please take 2. Skal vi se. Do you have 2 gold? Nei, ok. Men det er kanskje ikke det. Greit, da må jeg degradere. Da må jeg degradere alt det der. Hvordan skifter jeg? Resources og items. How do I change to iron armor? Hva kan du gjøre da? Fortsett. Ah, shit! Dette kan ikke bra. Ah, shit. Dette kan ikke bra. Dette kan ikke bra. Dette kan ikke bra. Nei, nei, nei. Du, nå får jeg... Ah, du kan ikke travel her. Ok, nå er det. Er det. Jeg har jo ikke anelse på hva jeg skal gjøre da. Ok, hvordan... What? Jeg skjønner ikke hvordan fordøket det her, jeg. Ok. Vi opererer på nytt. Dette var en spennende game mode, rett og slett, som jeg tror jeg skal få til ganske bra. Men det her var litt sånn, jeg skjønte ikke helt på hva... Nei, jeg forstod ikke helt. Starte med eneste gang, det er herlig. Skal se om vi får taget, så vi må ha all emeralds da, sånn. Men start... du, vi starter jo med Iron Chest Builder pakka, jo. Ja, ok. Så aha, det gir jo litt mer mening nå. Jeg trodde ikke du startet med noe, men ok, så du gjør det, ja. Og det finner jeg ut liksom en runde etterpå, men det stod ingen plass at det, liksom, du startet med det. Nei, men uansett, ikke, jeg skal ikke hjelpe å forundre meg om dere der. Hva vil skje her nå? Smaragda, det er du glad i. Det er jeg veldig glad i, kompis. Det er jeg veldig glad i. Hva vil skje om jeg får det? Skal vi se, jeg tenker at gull er noe jeg vil ha. Noe som jeg må bare ta rett og slett med en eneste gang. Siden det er det vi kan bruke i shoppen. Ok, skal vi se her nå. Hei, min gode gamle mann. Hva jeg kan kjøpe fra deg? Hva som en chestplate kan gjøre? Jeg kan kjøpe en der, men jeg kan... 8 string. 8 string? Hæ? Hvordan finner jeg string? Vel da, skal vi se. Skjer jeg nå. 10 string. Ok, må jeg få det i lukkeboks da, kanskje? Nei, jeg aner ikke. Pufferfisk med sharpness og knockback. Ok, kanskje det her blir sånn daskefisken. Daskefisk? Kanskje, men også den der må jeg ha. Det er viktig. Det er viktig at jeg har bra utstyr for den der. Men, skal vi se. Hva mer? Instant health. Splash healing. Nei, jeg vil ta det. Sharpness igjen. Sverd. Det føler jeg bedre til ingenting. Det må vi ha. Men jeg... Skal vi se, vet du, jeg lurer litt mer på det her med string, altså. Hvordan finner jeg string? How do I find or get string? Det lurer jeg mest på. Hvordan finner jeg det? Hvis den der fyren her vet hva jeg tenker på, eller vet hva jeg sier, så kanskje han kan hjelpe meg. Vi får se. Men ellers så er det ikke så veldig mye annet, tror jeg. 3 gull for det der. Regain up the when showing at your feet. Ja, vi må vel egentlig ha det der, tenker jeg. Så har vi ikke råd til noe mer av det her. Nei. 8 gull er 5. 8 gull er 5. Ok. Vi har ikke nok til noe annet, tror jeg.
Vi finner faktisk noen andre ting her, da. Du, jeg kan jo enchante det. Det kan jeg gjøre. Jeg kan jo ta også enchante det. Det kan jeg ta også, vet du. Men ha, må være lapis, da, kanskje. Nei, vi, ok, det er en, ja. Ok. Men da gjør vi det. Så skjer nå. Den her. Den, ok, det står ikke hva vi får. Projectile protection, ok. Det var ikke det beste, da. Jeg tenkte litt bedre, men... vi fikk ikke det. Protection 1 og protection 1. Herlig. Teller det bedre, men fikk ikke det. Torches kan jeg bare spørre ut her, og så datt ned veggene om cirka 20 sekunder. Ok, skal vi se. Da er egentlig spørsmålet om jeg er klar for combat. Men jeg lurer sånn på hvordan får jeg string? How do I get strings? Det var jo ingenting heller da. Jo, her er noe. Her er strings. Her var det strings, vet du. Dem lå ikke jeg merke til. Dem lå ikke jeg merke til. Men nå har den grunne veggen dotter ned. Skal vi se, nå kommer det fullkrig her. Jeg har 6 stykker. Skal vi se. 8 er 6. Ok. Kill de mobs, du vil si loot. Den er, au. Ok. Du, nei, du, kompis. Nå må ikke du, nei, nå ødelegger han dere her. Nå føler jeg at mobben der ødelegger for meg. Det der var litt sånn, det var ikke så artig. Ok, men nå setter jeg har en som følte meg, vet du da? Nei, ok, jeg har ikke det. Greit, da må jeg gå over her, og så må jeg, ok, han lager seg Skybase. Det er lurt, da. Men har han tatt stringen sin, for jeg kan faktisk gå og lute damage på seg. Han har tatt string. Han har det. Han har ikke nok til det. Han har ikke nok. Der er teammate. Oi, han der da. Gå bort dit. Vi skal prøve å ta han her. Vi må ta han her. Det må vi gjøre. Det er en luring der, altså. Det er en luring der. Sånn. Herlig. Kompis, må ikke du gjemme deg. Du har nesten, han har nesten ingen liv, vet du. Han har nesten ingen, ikke noen liv lenger. Nå må vi skynde oss og ta han. Kanskje han går litt på skrott der. Så i alle fall får jeg slag på han. Der ja, hallo. Kom igjen, nå dør han. Herlig, så bra. Så fikk jeg, ok. Han har faktisk buet. Han har gitt fiskestang også. Der er fiskestangen, guys. Ok. 3, 4, der, ok. Hva skjer, jeg får ikke ta opp den her, da. Hallo, der fikk jeg ta den opp. Den er bra. Den er bra. Ok, så nå skjønner jeg egentlig litt... Ok, nå skjønner jeg det bedre. Nå skjønner jeg på hvordan du gjør det her. Litt grann forvirrende det nå. Men det var kanskje litt meningen også. Ah, nei da du. Det skal du ikke få lov til. Ah, så må jeg på den der. Nå har de grønne... Dotter også. Det vet du, herlig. Kom igjen, kom igjen. Der ja, herlig, der fikk jeg den bra opp. Nydelig. Au, nå ble jeg skuttet på, nå ble jeg skuttet på. Skal vi se, protection 1. Protection 1, bytte mot det. Au, ok. Skal vi se hva vi kan gjøre her nå. Han er av speed da, han er av speed. Au. Men jeg tror jeg kanskje har litt bedre armor med meg. Jeg fikk ikke til å slå han nesten i hele tatt da. Jeg fikk nesten ikke til å slå han i det hele tatt. Åh, det var litt vanskelig egentlig, men det var egentlig ganske artig game mode. Jeg synes det var en ganske artig game mode. Jeg håper virkelig du synes det selv også. Veldig artig og unik game mode. Ta også prøve ut Crazy Balls på Hypixel. IP-en står i beskrivelsen. Så, men gjerne ta og sjekke ut game mode her, så den her synes jeg var veldig underholdende og veldig artig å spille. Det er ganske unikt. Vi ses. Da må jeg si tusen takk for så videre. Ta gjerne også og sjekke deg en tommel opp. Ta gjerne også og kommenter. Ta gjerne også og abonner. Og så får du ha en riktig god dag videre. Og snakkes i morgen med en ny video. Ok,